Nå kommer de helt nye Creo Transformers byggesettene. Aldri før har du kunnet bygge Transformers med byggeklosser. Du kan bygge Optimus Prime som bil, gjenskape ham som robot og beseire The Decepticons. Eller forvandle Bumblebee fra robot til bil og jakte på fienden i et storslått angrep. Bygg de kule Transformers med de nye kule Creo byggesettene.